Hva kan vi så si om i den forrige videoen, altså med målte spenningen til 2,26 volt på et 9 volts batteri? Og på det andre batteriet, da målte vi 9,57 volt. Da er det sånn at et 9 volts batteri, den skal ha mer enn 9 volt, sånn at da kan en si at 2,26 volt, dette batteriet er defekt. Mens dette batteriet da er nytt.